Jeg vil heller se en forestilling som prøver, men feiler hardt, enn en trygg forestilling. Jeg heter Freya Sif Hestnes. Jeg heter Marina Popović. Og vi Hestnes Popović. Hestnes Popović en scenekunstduo. En norsk-dansk scenekunstduo. Tror vi først og fremst opptatt av å lage et fellesskap med publikum. Et øyeblikk av gjenkjennelse. En måte å nærme oss publikum, hvor vi skaper et rom, og det mulig å være med. Men det ikke sånn at våre forestillinger avhenger av at publikum deltager, for eksempel. Det en meget stærk magtrelasjon i teaterrum, hvor vi plasserer publikum ut i salen, og så tar vi makten over deres tid. Og vi meget interesserede i å undersøke det her maktforhold, og hvordan vi faktisk kan forsøke å vende det om og ligestille det på forskjellige måter. Vi lager en struktur der vi legger til rette for at vi også må lytte veldig, veldig aktivt i hver eneste forestilling til det som foregår. Så publikum på en måte det siste elementet da, som med å skape det der og da. Det aldri to forestillinger der ens. Nei. Imagine that the table is Sarajevo. If my dad is here, he would have to walk over to your waffle machine. There is a noise var et forsøk på å gjenfortelle et minne av det å være på flukt. Del det minnet med publikum og få dem til å relatere til det, i stedet for å ta avstand, sympatisere eller bare å se det. Og da var det helt konkret min familiehistorie, da min familie dro fra Bosnia til Norge på 90-tallet på grunn av krigen. Du mistet din grandmother? Yes. Hvordan kunne man dele en veldig personlig historie som veldig annerledes enn det majoriteten har? Og det fant vi ut at vi begynte å gjøre ved å fortelle hverandre historier om lignende ting, og gjerne historier om generasjonene før oss. Så man var sånn, ah, det du sier, det minner meg om da min bestemor gjorde sånn og sånn og sånn. Det OL. Ilden tent. Håkon glad. Norge vinner en masse medaljer. Og OL-presidenten Samaranch, han sier, Lillehammer, it was the best Olympics ever. Det som var en veldig sånn tydelig linje fra There is a Noise til neste forestilling, A Moment of Silence, var det her med hvordan vi bearbeider sorg, og hvordan vi bearbeider store kollektive hendelser. Hvordan de historier vi forteller og genfortæller i generationer også kommer til å skape et kollektiv og en kollektiv selvforståelse. Jeg trenger et publikum. Jeg trenger folk. Og da dere gikk inn, så la jeg merke til det med perlekjede. Lige nu arbeider vi på So Far So Good med Marina på scenen i dialog med et lyddesign, som består av de her store metallplater, som i virkeligheten et meget scenografisk lydverk. Er det som om det flere frie elektroner i lufta? I forestillingen har vi arbeidet med tegn og varsler, og hvordan vi, når vi ser historisk på det, hvordan vi på forskjellige måter har forsøkt å verne oss mot det onde. Og hva er det onde egentlig? Hele byen er samlet, alle har bidratt. For i kveld skal boken offres. Du bruker både rommets resonans, men også selve platens materiale. Det er både veldig teknisk, men samtidig utrolig organisk. Noget af det, vi gør sådan rent tekstligt, er faktisk ofte sådan at zoome ind på noget, som måske er lidt sådan let at overse. Mm. Og i virkeligheden bare lægge det frem for publikum og stille nogle spørgsmål til det. Mm. Og så kan det være, at man går derfra med et spørgsmål mere. Mm. I højere grad end et svar på hvad det her handlede om. Og er det ikke mærkeligt, at der kan være krig og OL på samme tid? Det handler hele tiden om at finde kjernen av en følelse, og den følelsen den går ikke an å beskrive med ord, det går ikke an å manifestere den rasjonelt. Og det er jo der teatret er så fantastisk, at man kan dytte masse andre ting inn på en scene. Jeg vil heller se en forestilling som prøver, men feiler hardt, enn noe som følger en trygg oppskrift. Og det er et mantra vi kanskje bruker.